Hei sånn, da vi klare. Så endelig tilbake, to vikers ferie, eller ja, to vikers ferie, eller kanskje tre, det tre vik siden vi var på sist, og da var vi på hytta. Nå vi tilbake til Oslo. Det fint vær ute. Har plukket kokosnøtte som vanlig, tross alt syden her. Så, men jeg går bedre ned, bare sånn, for å ha sagt det. Liksom sånn. Så, siden sist så har vi jo vært litt på tur, ikke nødvendigvis så mye ostetur, men en del på anna tur, båt, ikke så mye bading. Jeg synes det litt kaldt å bade, så sann det. Men det vi har vår, min datter, Tia og meg, er i Auland. På Skjerdal stølsysteri. Det var invitert dit under ostesymposiet som var på nå står det jo helt stille. Det er Torbjørn Rudd hotell tilbake i mars, rett før koronaen. Det var med et nødrop. Folkevike var vi der, kjørte liksom sånn gjennom over fjellet, Hallingdal og Aurlandsdalen, fantastisk flott, og ned til Auland, og via Aurlandsvangen, eller Vangen, så det vel heter, også ut til Skjerdal. Og det er jo fantastisk, da kjører du på den veien, og så langs med fjorden, utover Aurlandsfjorden, og så begynner du å svinge oppover litt sånn trollstiaktig, og så ender du på turen. Der ligger det tre små gardsbruk, eller små, det vet jeg, men det er i hvert fall tun som består av tre forskjellige gardsbruk. Så der parkerte vi, og så gikk vi opp etter. Opp bakkene på en traktorvei, med litt sånn stor stein, små stein, stor små stein. Opp, litt sånn trollstien det også. Over elva. Bukkene bruser, de går geitene, vet du. Så etter vi kom opp til Skjerdal stølsysteri og kafé, må vite. Fin liten kafé. Og da var vi ganske slitne med, Tia og meg. Med sekk og sovepose og alt. Og det verste var at vi skulle ligge på garen, så vi måtte gå ned igjen med alt det her, og så komme opp igjen med da vesentlig mindre bør neste morgen. Så vi var jo der for å yste. Det var liksom sånn vårt anliggende, men vi fikk jo slappe av litt på terrassen, drukke kaffe, vi fikk spist svele, eller melkekake, som de kaller det der, og koste oss. Sånn, det gjorde vi, før vi gikk til verket. Så Skjerdal er jo en gård eller, som ligger da på en måte midt mellom sjøen og Setra. Setra er en sånn såkalt heimestøl, for det er jo bare en halvtime å gå fra garen og opp, selv om det er tungt, synes jeg, og det er mye motbakke. Men det er nå bare denne halvtimen da. Og så nå vil jeg tro datorlag 6. Ja, kanskje løpte helga. Så drar de videre innover på neste støl, som ligger en times gang inn på fjellet, som heter Øystølen. Og der blir de til slutten av august, og da kommer de tilbake. Men det som var det, at vi var jo ikke de eneste som var der, vi var eneste som var der for å yste, men det var jo mange gjester der. Når vi kom, så satt jo to familier med barn og alle mulige sånne ting, som hadde gått opp og koste seg med kaffe og te og svele og syltetøy og ost, ikke minst. Og selv om vi er litt koronabefengt akkurat nå, og de utenlandske turisterne, som er de som normalt kommer opp, altså de kommer med båt eller ribb ut fra Flom, og så går de i land på Skjerdal brygge, og så får de en guidet tur oppover hele veien fra sjøen, så det er jo vesentlig lengre enn det vi gikk, som kjørte og gått over halvparten. Så og opp på kaféen. Men på beste dagen i år så hadde de hatt 52 gjester. Det er ganske tøft.
For det var ikke så stor plass, og det er ikke så stort kjøkken. Så, liksom, så det skal de ha. De er flinke. De bruker, baserer jo det de serverer på melka, altså de syrner melk, de lager yoghurt, og de lager svele av melka og mjøl og egg. Så det var stekt i vei, så det var kjempemessig. Det var det. Og så serverer de også eplesaft eller eplejuice fra egen hage. Så det var to ting vi ystet når vi var der. Vi begynte jo da på mandagskvelden og fortsette på tirsdagsmorgenen. Vi ystet hvitost. Det var en ost som vi ikke har med i dag, fordi at det var en ost med karve som de laget. Og så kokte vi brunost. Akkurat kvitostystinga, den var jo for så vidt i et moderne kar som kunne varme opp med vann. Hva for øvrig det kar som kraftkar fra Tingvollost ble ystet av i første gangen? Det første karet de kjøpte, som de da hadde overtatt. Det var altså et nusselig lite kar. Så, men det er jo sånn dobbelt vegg i det, så de tapper vann inn for å varme melka opp til de 32 graden den skal ha når de yster kvitosten. Og så tapper vi av mysa og over i et annet kar som da er vedfyrt. Det står over en grue, og der koker de da brunosten. Og det er jo vesentlig mer vitenskap, erfaring og kunnskap og fingerspitzgefühl. Og på en måte holde det varme når du skal koke brunost. For den som har kokt grøt, vet jo at av og til så kan det brenne seg, og da skal du vite, liksom ha kontroll på varmen. Så du må variere mellom stor ved og liten ved, og alt mulig sånn hvor du er i prosessen, og hvor du kan på en måte regulere det her opp og ned. Så det var jo litt morsomt, og jeg fikk jo glede av å røre og røre og røre og røre og røre i brunosten, mens det fremdeles bare var tynnflytende, altså den skal koke opp, og når du kommer til 80 grader, da må du røre, for det er litt kritisk, fra 80 grader opp til den koker, da kan den jo stå, da må du bare passe fyren, at den ikke koker over, og alle mulige sånne ting, og så blir det kritisk igjen når den begynner å på en måte koagulere, når den stivner, det er jo bare snakk om fordamping, så skjer jo det, da må du også røre, men da gikk det mekanisk, da hadde de så er det noe sånn skovla som gikk rundt og rørte det, men også viktig da at ikke den brunostmassa brenner seg. Og så har jo Budeia selvsagt noen triks da for å vite når hun skal ta denne svinger denne ystepanna av ilden, slik at den får kjøle ned litt, og så tar hun over i et trau, og der den står og kjøler seg, og resten er for så vidt litt sånn historie. Nå skal jeg bare skaffe meg et lite glass her, sånn, og så tenkte jeg skulle ha et lite glass vin, siden sola skiner i dag, så at vi får på en måte prøvd det. Oi, sånn, skrukork. Sånn er det. Ikke noe sånn avansert vin i dag. En gammel traver, for hvis du går 30 år tilbake, så bare får jeg sette den her da, Vinja Sol, der var den litt klar. Det var altså fra Catalonia, utenfor Barcelona, og det var en billig vin, anvendelig vin, den er tørr, den er fin, den er litt sånn feit i strukturen, så passer bra til det her, tror jeg. Så skal vi se litt på, endre litt på det her, så får vi sette ostene da. Sam, ja, Skjerdal, stølsysteri. De yster nå, takk skal du ha, det var hyggelig sagt, det var hyggelig sagt. Er det dårlig sending? Hvorfor det? For jeg har jo vanvittig bra nettverk her. Så, ja, det var, vet ikke hva jeg skal få gjort med det. Kanskje, skal vi se hvis vi nå tar
hjelper det her. Ja. Sånn, i hvert fall hvis noe lyden ble bedre. Jeg vet ikke, for at det ser veldig fint ut hos meg. Så, men jeg får se på sendingen etterpå. Så, og opptaket, for jeg legger det ut, det blir jo liggende på Facebook, og jeg legger ut på YouTube, Osteperler. Så sånn er det. Men her er altså ostene. Det her er en ferskost. Alt i et melk, alt er rå i et melk. En ferskost. Det her er en type skjevr. Bortsett fra at den er med kvitmugg og ikke med melkesopp, som skjevr normalt er. Og så lurte jo jeg på hvorfor den var det. For sånn skjevretype, den skal jo ha melkesopp, så den blir litt sånn, sånn fin, sånn, hva heter det, skorpen, eller sånn. Ja, så spiller ikke noen rolle. Litt sånn jernoverflateaktig. Grunnen til det er enkelt og greit at Budeia, altså Anne-Karin Hatling, som er hun som driver Skjerdal sammen med mann, ikke så glad i melkesopp og melkesoppskorpe. Så det får nå være ferdig da. Jeg synes det er kjempeflott, men jeg har respekt for det. Så det er de to myke. Og så har vi en fast ost, den her. Som er for så vidt litt yngre, du ser han begynte liksom her, sånn, men relativt ung. Og så har vi en olding her, som vel er fra fjoråret, tenker jeg, det er månbær, som har stått ute her litt, som har svettet litt, men det får noe så være. Så det er det vi har. Så, og så lite glass vin. Ganske fruktig. Nesten så at jeg tenker at den har litt søtlig smak, men, eller er litt søtlig, men det er ikke det er frukten som slår igjennom. Så det, ja. Vi begynte med den ferske vi. Sånn, det her er jo sånn. Det her er jo ost som du får så ut, altså det er jo kremost da. Det er jo veldig fin og sånn, der tenker jeg, fin og kremete i konsistensen. Du ser det blir litt sånn på fingrene, så her er det her er ferskt. Og frisk og fin, veldig behagelig. Jeg satt nå her før jeg gikk på og tenkte på at nå lukter det fjøs her, og det gjorde vitterlig. Det er ikke noe jeg reagerer så veldig mye på at det lukter fjøs fra osten, men når det her er jo et forholdsvis lite rom som jeg sitter på, og så har ostene stått der en liten stund, og døra lukket, så da var det en ganske intens fjøslukte. Og det synes jeg er utrolig fascinerende. Det er ikke alle som synes at ost med sånn animalsk eller fjøs med duft eller smak er så godt. Jeg synes det er på en måte beviset på at det her er et ordentlig gasprodukt. Og det er det her, så absolutt, sånn, veldig, veldig behagelig ost. Jeg gleder meg til å servere den til resten av gjengen som dro på tur her, når de kommer tilbake i litt senere etterpå. Så veldig flott. Så kan nå flytte den her over hit litt, sånn. Ja, den her smakte vi også, og nå har jeg ikke smakt hvordan den her er. Mitt tilbakemelding når vi smakte den på setra, den her smakte ikke vi på setra, men den her gjorde vi det.
på at den saltere enn de andre. Jeg sier ikke det at den for salt, jeg sa bare at den saltere enn andre. Min datter, som ikke nødvendigvis er så keen på den type ost, da synes den var veldig god. Da ble jo budeia glad, så det spilte ut noen karoler, hva jeg mente. En sånn, og det holder jeg med en i. Det er jo neste generasjon som må overta det her. Litt sånn har jeg skorpa av, det er jo fordi at jeg har hatt den liggende. Nå ser vi kom hjem igjen. Samme her, fin konsistens på osten. Dere ser at nedbrytingen har startet fordi at det skorper, den lossner litt her. Sånn, så det fantastisk flott konsistens, en fin munnfølelse. Du kjenner at skorpa er litt hard, det gjør ingenting at den er det. Men for meg er den litt salt. Den er veldig god, men den er litt salt etter min smak. Det spiller ikke noe rolle hvis alle andre synes den er flott at den er sånn. Så skal få lov å lage osten som man vil. Fin, begynte å dra seg bitt liten grann til. Jeg har tross alt hatt den liggende en god vike, men det gjør ingenting. Det må være litt sånn at det biter litt fra seg, og det skal det. Mange geitoster som gjør det, så det er kjempefint. Så det var det. De to ferske. Det som er med Skjerdal er at de selger jo sine oster lokalt. De som kommer opp på kaféen kjøper jo med seg litt ost. Så drar de på marked rundt om i Sogn stort sett. Og så selger de resten. Og så har de jo litt sånn utsalg i Auland. Jeg var innom bakkerien og vi dro med og leverte ladning med ferskost som de skulle ha. Det var bakkeri og kafé. Så det her er ikke en ost som for eksempel er tilgjengelig i Oslo eller på Kvaløya for den saks skyld. Da må dere i så fall ringe ned og bestille. De har en fin nettside for øvrig som heter skjerdal.com, skjerdal.com. Der går du an å gå inn og se. Så, og lese. Sånn, så det. Og det er ikke noe storsete. Hvis dere ser da på bildet der, så ser dere hvor utrolig lite han er. Sånn. Det var jo litt morsomt da når vi var der, fordi at når vi just her på kvelden så hadde vi veldig litt melk. Og det var fordi at dagen før, altså på søndagen, så hadde gjetene stått til kvelds etter kveldsmelkinga. Det er jo greit at de gjør, men de kom så utrolig sent ned igjen. Så det var jo for så vidt langt ut på formiddagen før de kom, og de hadde mye melk, og de melka. Og så dro de av gård igjen, og så kom de tidlig igjen. Så når vi skulle yste på kvelden, så hadde vi bare 30 liter med melk, cirka det. Så det var litt lite. Neste morgen så var vi opp på 65, så det var liksom mer normalt. Så det var for så vidt greit. Men man får jo ost av det også. Så har du melk, så kan du lage ost. Så det er det. Skal vi smake på den ferske? Ja. Sånn, den blir jo vasket. Skorpa blir vasket. Ser det tydeligst på den gamle her. Sånn. Og det hvite er jo for så vidt denne melkesoppen, som vi ikke er så glad i da, men den har en funksjon den da. Så også på vasket hos da. Og sånn. Fin melkeduft av den. Ja. Det var ikke så mye fjøs når jeg duftet og sånn. Jeg varmer den litt. Sånn, ta den mellom fingrene. Det er sant som jeg har lært av britene. De gjør alltid det på disse her territoriene. For å varme dem litt, og da får de litt mer smak ut av det. Jo,
Derfor man ikke skal ta ost rett ut av kjøleskapet. Men den hadde en stor temperasje. Dette er veldig behagelig. Det er veldig godt. Melkesødme. Den er jo saltet. De lager også en usaltet ost. Altså en tradisjonell hvitost heter det da. Det er en tradisjonell fasong. Fordi at, og kanskje en del oppe i Hallingdal og Valdres, i hvert fall det som er nærmest fjellet, altså lengt fram. Så som de da brukte, som kanskje franskmenn bruker brød da, til mat, til spekmat, til middag, til suppe, til hva det skulle være, så har de skadet opp den lonsomme ost som de spiste til, og den var da usalt da. Så, for det, resten av maten var jo ganske salt i gamle dager, og det er vel kanskje noe også. Noen fin geitesødme, vil jeg kalle det. Det er en slags sødme du ikke finner i kumelksosta. Fantastisk godt. Ja. Nydelig. Ja. Få tak inn. Kjøp den. Det går an å ringe, jeg er sikker på de sender, så det går an å ringe og bestille. De er jo ikke så fryktelig store, altså de varierte litt. Vi lagde vel en stor en, for vi lagde bare en første kvelden, så den ble vel sånn 3 kilo brutto, og så skal den jo på en måte lettende litt derifra. Men så er det sånn par kilo, ikke noe mer enn et par kilo, kanskje ikke det engang. Så det her er jo fastere. Det er modnet lenger. Sånn. Tjukkere skorpe. Smaker litt mer, eller lukter litt mer fjøs. Det ligger modnet på stølen, det her. Jeg tror det blir ikke tatt ned til gars. For vinteren. Det ligger en kjeller inne på stølen. Eller kjellerrom. Nei. Her er det jo litt mer sånn, av alt, inklusiv gar, eller geit, eller fjøs, eller kall det hva du vil. Men, ikke noe plagsomt. Ikke noe sånn at du ikke kan like det. Det smaker fantastisk godt. God fyll i munnen. Det er jo mye tørrere i konsistensen enn den her, som er litt sånn, gir litt dette. Det her er beinhardt, altså det her, den her er granitten. Den er sånn steinhard, men den er grei å skjære. Så, mens den her, den er på en måte litt mer sånn gummi i teksturen da, for å se slik. Men. Katalonsk vin, 139 kroner, funker veldig bra. Til begge, eller til alle, for å si det sånn, men kanskje best er de to faste her. Så det var en, ja. Ja, det var for så vidt sånn ostene fra Skjerdal ysteri. Eller stølsysteri, for å være helt... Exakt, de ystet ikke på garn, de ystet kun på det heimestølen, som det heter, der vi var, og så ystet de på stølen lenger frem. Da bruker de bare et ystekar, altså først så lager de, og det er vedfyrt, først så lager de hvitost, så tapper de av mysen og tar vare på den, og så lager de ost av ostestoffet. Og så koker de da videre brunost på den mysa som de da heller opp igjen i ystekar. Så sånn er det, og alt er vedfyrt. Så det er jo ordentlig kunnskap, det. Hvordan man skal gjøre det. Så, hvordan de ostene smaker, det vet jeg ikke, men det kan hende vi får smaker en gang. Ja, ikke godt å si. Så, ja.
Men enten ta kontakt med Skjerdal, eller ta dere en tur til Aula. Det er en fantastisk område, altså Flåm og alt. Nå skulle vi kanskje hatt øl fra Eger her da, som ligger i Flåm, men det har jeg ikke. Det er så sånn er det, og jeg er ikke kjent for å være noen ølmann, så det kribler ikke i fingrene helt å få tak i øl. Jeg må innrømme det. Av og til så er det godt. Ja, det var slik det er. Tenk at vi sier at det er bra, og så er vi tilbake neste torsdag. Vet du, da lurer jeg på om vi skal ut av landet. Jeg lurer på om vi skal ta en sammenligning. Da må jeg ta forbehold om at vi får det til da, mellom cheddar og kantal. Altså, mange vil jo ha det til at en kantal fra Auvergne i Frankrike, fjellet der. Altså, du har jo Cantal og Laiol og Salaire, det tre fantastiske oster, men mange vil jo ha det til at den første cheddar var Cantal. Og det er selvsagt en fransk versjon av det. Britene vil jo si at Cantal, ostene og dess like er kopier av cheddar. Men jeg skal se om jeg ikke får tak i et par cheddarer og en kantal, og så kan vi sammenligne det litt. Det er jo faste fjellosta. Så det tror jeg vi sier at det blir neste torsdag, så det gleder meg til. Så til så lenge, ha det så godt, kos dere, fremdeles som hold distanse. Koronaen er ikke over, altså. Så pass på det. Så ellers så kos dere.